Ja, da tenker jeg vi starter opp. Nå ser det ut som, nå er klokka 8:58, så nå er det vel greit å komme i gang. De som kommer nå, de får heller bare vente litt. Først og fremst, velkommen til dagens webinar. Det er Hva er Snapchat? Og det er vi er så heldige at vi har med oss Mikael Wold fra BK OnCode. Som skal gå igjennom der. Jeg så at han hadde lagt ut en artikkel eller på LinkedIn, og tenkte jeg, yes, det her er akkurat det vi trenger nå rett før sommeren. Mitt navn er Merete Østerud, og jeg daglig leder for Start. Det er jeg som sender ut alt av mailer og maser på at dere må delta. Jeg vil bare informere om at det blir tatt opp, sånn at dere er klare over det. Hvis dere har noen spørsmål, så kan dere stille de i chatten, og så tenker jeg Mikael kan svare på de i etterkant. Og så kjører vi rett og slett bare i gang, fordi det her er jo sånn lynvisitt og sjekke ut hva er Snapchat på 45 minutter, så her er det bare å følge godt med, sånn at dere lærer mest mulig på kort tid. Vær så god, Mikael. Ja, takk, takk. Nei, som Merete sa, så heter jeg Mikael Larsen. Jeg jobber for BK OnCode som digital designer, og alt fra digital markedsføring til nettsider er noe vi holder på med, da. Eller et slags programmering/markedsføringsfirma. I dag skal vi gå litt gjennom egentlig hva er Snapchat. Hva er både Snapchat-appen, hva er filterfunksjonen i Snapchat, og hva er ads i Snapchat? Fordi det mange ikke vet er egentlig at Snapchat er en skjult markedsføringskanal, kanskje rettet mot den yngre generasjonen, med stort potensiale for nettbutikker, produktbevissthet og merkevarebevissthet. Men det skal vi gå litt mer gjennom underveis, da. Men det er en slags kort og lynrask introduksjon på cirka 45 minutter. Hvis vi går litt sånn rett på da, Snapchat er jo en app som brukes til å sende snaps, som vi kaller det, som er bilder og videoer på en enkel, men effektiv måte. Og det vi har sett, og det mange vet, er at denne appen blir brukt mest av en yngre målgruppe. Hvis man går, ofte er grensa 40-50 pluss før du vil møte brukere som kanskje har den installert, men ikke tar den i bruk på en daglig basis. Det er til og med noe som heter Snap-poeng, som gir deg poeng for hver Snap du sender. Og rangerer da, og da kan venner se hvor mye Snap-poeng du har, og litt ulike ting, litt ulike faktorer. Men vi må starte litt med informasjon om hva Snapchat er, før vi går inn på det detaljerte rundt ads og filter, for å forstå bruken av det. I Q1 2024, altså i år, så hadde Snapchat 422 millioner brukere. Det er et av de største sosiale medier-plattformene vi har, blant Facebook, Instagram, Threads, Twitter, alle de ulike. De har alltid en god økning i antall brukere, og de øker for hvert kvartal. Altså, det er ikke en nedstigende kurve på akkurat Snapchat, sånn som det kanskje er på Facebook eller en av de andre kanalene, da. Fordi de er kanskje alt for mye rett da, mot eldre eller en uviss målgruppe. Grunnen til at Snapchat ble såpass stort som det er fordi snappene blir slettet etter du åpnet dem. Det er altså et midlertidig moment som blir sendt, og som brukeren ikke kan gå glipp av. Så brukeren får et slags det vi kaller FOMO, da, Fear of Missing Out, ved å ikke åpne snappen. Og så blir det liksom pushet litt på tid og sånne ting da. Du får alltid opp hvor lang tid det tok, nei, hvor lang tid siden det snappen er sendt og ulike ting da. Så det er egentlig totalt sett lite begrensninger på hvem som kan laste ned Snapchat. Og alle får opp ads unntatt om du ikke betaler for ikke få det opp da. Du kan betale nå 140 kroner i måneden for å bli kvitt ads, akkurat som Facebook. Så det er egentlig Hvorfor ikke burde du som kanskje bedrift og privatperson være på Snapchat? Det er jo alt avhengig av behov, hva du egentlig, om du kommer til å bruke det aktivt. For det er en app som går og går og går. Det er ikke noe som
midlertidig. Tre korte ting. Når vi snakker om bedriftsbruk i Snapchat, så har bedriftsbruken eksplodert. I Norge så har det blitt mye mer populært enn det var for et år siden. Det har blitt veldig mye digital markedsføring med tanke på bruk av ads med videoer og produkt. Altså at produktet vises i videoen, og brukeren kan bare trykke på en knapp og bli sendt til checkout. Ganske lett og forståelig. Hvis du har en nettbutikk i dag som skal selge noe, du har et aktivt produkt hvor du har bilder og markedsføringsmateriell klart, så er det akkurat helt gull for den slags bruk. Du når brukeren direkte, altså når brukeren sitter og scroller på mobilen og får opp ulike snaps og stories. Stories er en slags historie som varer 24 timer, sånn som på Instagram og Facebook. Så vil plutselig en reklame komme opp. Altså, du driver litt sånn taktisk, men skjult markedsføring blant det du ser fra vennene dine. Ganske smart, fordi da skjuler du litt betalt innhold blant det du egentlig vil se fra de du skjønner. Målgruppa på Snapchat er jo kanskje det vi vil si, ja, mellom du får jo brukere ned i 16 år, men ofte så er det mye strengere å markedsføre seg mot de enn 18-30-åringer. Så direkte salg mot 18-30-åringer er helt perfekt. Det mange sliter med, mange bedrifter, og da snakker jeg mest de som kanskje retter seg mot B2C, da, er merkevarebevisstheten. Det at du skal bygge opp lojalitet mot sluttbrukeren. Brukeren vet ikke hva merket ditt er. De går inn på nettsiden, de stoler ikke på å legge inn kortet sitt fordi de ikke har hørt om det før. Perfect. Da kan du kjøre litt ulike strategier på Snapchat, men også på de standarde markedsføringskanalene som Facebook og sånn, for å bygge opp en merkevarebevissthet som treffer på ulike kanaler. Så jeg vil Snapchat er fint for mange, men nei, det passer ikke alle. Altså. Det er at du må ha en bevisst idé og en klar idé om hva du skal gjøre når du skal starte en kampanje i Snapchat. Det er viktig. Noen fun facts om selve appen, om systemet, om brukerne. Da. I gjennomsnittet så er en bruker som bruker Snapchat, en aktiv bruker da, cirka 20-30 minutter i appen om gangen. Altså, det er ganske mye til å være kun på en sånn app hvor du kommuniserer med andre, og du får opp innhold andre har lagt ut. Altså, det er veldig bedrifter kan legge ut ting på det vi kaller stories, men folk er mest inne for å se hva vennene deres gjør og på kart og sånne ting. I rundt 2022 så var det faktisk 52,9% av alle Snapchat-brukerne som er aktive da, var kvinner. Og det er ganske, hva skal jeg si, at du når over halvparten av brukerne som er kvinner, gir deg kanskje en liten idé om hva slags målgruppe dette er, og hvem du kan nå. Fordi da snakker vi 52% kvinner, så er andre delen ganske, det er ganske balansert på hvem du treffer. I de siste årene så kom filter. Snapchat lanserte ulike filter som ga deg hundefjes og gjorde ting med fjeset ditt. Da. Og det gjorde det i 2019. Dette eksploderte. De så en økning i antall nedlastninger, fordi folk fortalte vennene sine og viste vennene sine. Så rundt nå så er det 63% av brukerne som tar i bruk filter. Og filter er ikke noe som kommer på standard i appen. Dette er noe brukeren må gå inn og velge og finne et filter de liker. Det er litt interessant. Da sier en, du har en ung person på 18-19 år, og så har du en fysisk butikk, dobbelt så stor sjanse for at brukeren legger noe ut på, for eksempel en story, eller sender snap med produktet, de handler fra deg, enn en person som ikke har Snapchat. For det Snapchat har gjort, er jo at det er veldig fint å dele øyeblikket der og da. Da deler de, jeg har vært og handlet her, så sier de kanskje hvor. Så sier vennen, åja, vent, hvor var det? Og så drar kanskje. Så får du mer salg da. Veldig enkelt, kostnadsfritt, organisk. Så Snapchat er en
Han har vel, du må ikke undervurdere den. Du må ha en klar tankegang om hvor du skal nå ved å bruke den. Så hvis du skal ha Snapchat allerede, så vil jeg anbefale å teste det ut i hvert fall. Laste den ned, opprette en bruker, bare for å se funksjonene i appen. Det er ikke å legge til noen, men det er mye kreativitet og idéhenting inn i appen. Litt kort. Det var veldig kort om appen, sånn generelt om hvor man bruker det, alt det basic man burde ha i tankene før man går inn på business-siden, altså hva Snapchat-filter, hvordan kan man lage det, hvordan kan man koble det mot bedriften sin. Snapchat-filter egentlig et filter eller en slags 3D-skanning av fjeset som blir gjort når du holder telefonen mot deg, akkurat som du skal ta en selfie. Deretter har folk utviklere, eller de som sitter og lager disse filterne, bestemt at det skal være der, og det skal gjøre sånn med fjeset ditt. Så et eksempel her er jo, her prøver MAC Cosmetics å selge et produkt som lar deg teste produktet på fjeset før du går inn i butikk og kjøper det. Det er ulike powders, ulike paletter, sånne ting, men da får du brukeren til å vite navnet på produktet, du reklamerer brandet ditt, og de sender dette videre garantert til en venn for å spørre om en mening. Med en gang da så har du bygget opp tre ting. Du har en mulighet for en potensiell kunde, merkevarebevissthet, og du får kanskje en tilfølger på Snapchat, eller en som mer interessert i innholdet ditt. Sånn sett. Det dukker opp. Du kan bruke dem å bestemme, scrolle bort, bestemme om de skal ta i bruk filtret, men du kan betale for å få det frem blant de andre filtrene, promotere det da. Så filter er en 3D-skanning av fjeset, som endrer fjeset på en måte, og kanskje legger til noen ting, som for eksempel sminke i dette tilfellet. Litt kort inn på det, hvordan det vil se ut. Når jeg sitter og lager et filter, eller alle som bruker Snapchat sitt program til å lage filter, da, så vil du først starte med et slags 3D-visualisering av fjeset som vi ser her. Da definerer den at øynene er her, skinnet er her, munnen er der, de ulike tingene. Og med det så kan man justere fjeset til å for eksempel spytte ut regnbue som du gjør her. Og det her var et av de mest populære filterne i Snapchat for noen år tilbake, faktisk. Det er selv de, kanskje, hva skal man si, de rareste og de litt sånn dummeste ideene gjør det best på Snapchat. Det er ikke akkurat sånn, du må tenke litt utenfor boksen, og så må du være litt crazy hvis du skulle lage et filter. Det er det som gir visninger, og det som gjør det gøy å sende til venner. Det er sånn man må tenke her. Man må ikke tenke formelt og business. Kobler man et filter opp til en ad i Snapchat, så får du mye eksponering. Kort fortalt, det er sånn du scroller bortover for å få, og så kan du sende en snap. Veldig enkelt og greit. Jeg har jobbet med noen filtre i Snapchat nå en liten stund, og lagd ulike versjoner da, for å se hva som treffer best, litt sånn som vi gjør i markedsføring, vi gjør A til B-testing, altså vi ser om gjør det bedre enn det andre. Her var filter som jeg lagde, det gjorde at øynene ble større, la på en sånn VHS-effekt, gammel tape, og modifiserte litt ulike ting da. Lot den kjøre i noen uker, og så endte vi opp med 443.000 ganger så ble Snapchat-filteret da aktivert i appen. Det kan jo være samme person som har gjort det flere ganger, men det er gode tall for et så enkelt, men basic filter. Det ble delt over 9000 ganger til venner da. Altså venner som sendte en snap med filter på, og så tok kanskje vennene i bruk det da. Og så får man nyttig data om at det ble funnet 398.000 av de gangene så ble det funnet et fjes da. Fordi Snapchat registrerer om det er funnet et fjes i bildet. Altså, det kan være flere fjes, men det er i hvert fall en nyttig data for å se om det er kanskje noe feil med filtret, eller du ser, ratioen her er ganske grei.
Det nesten 400 000 ble funnet fisk. Litt morsom filter. Veldig enkelt å lage. Veldig basic. Men gir mye eksponeringer og mye data. Andre filtre. Fordi her, det som med Snapchat-filter at det egentlig litt random hvordan, hvis du lager et filter da, for en bedrift, eller du lager et tullefilter, da, som jeg vil kalle det her, det litt, litt tilfeldig hvem som vi treffer, fordi det handler om tidspunktet du lanserer det på, om du deler det med venner og starter en sånn prosess, da. At Snapchat ser at det blir tatt i bruk, og da vil de vise det oftere til brukeren. For eksempel her skulle brukerne velge hvilket flagg var Norge, en quiz da, flaggquiz. Her var det bare 319 000 ganger. Men her ble det registrert at det ble trykket over 612 000 ganger på skjermen. Og det tilsvarer nesten 2 klikk per bruk av filtret. Det fordi de må trykke på knappen på filtret for å få et svar om det riktig eller feil. Og det ble delt, ikke sant, hvis vi går tilbake. Mindre visninger og aktiveringer. Men flere delinger. Her er over nesten 11 000 delinger. Så her var det kanskje litt mer interessant enn det første filtret. Det jeg prøver å få fram med disse dataene, da, at det veldig tilfeldig. Når du, hvis du skulle, la oss si du skulle satt deg ned og lage et filter og lanserte og publiserte på Snapchat, så er det veldig tilfeldig hvordan dataene dine vil se ut. Du kan promotere det, du kan innvirke disse faktorene på noen måte, men alt avhenger av om det interessant for brukeren, og det det Snapchat vurderer også. Det mye bruk, så vil de vise det oftere. Og så et siste eksempel, det her da, det det siste, det bare egentlig et bilde, og så det plassert at munnen skal være der, og øynene skal være der på katten. Fortsatt veldig mye delinger til å være lite visninger, og men litt lavere tall. Så her gikk vi fra 400 000 til 300 000 til 200 000. Og det viser jo at hvis vi går tilbake, det her var mest interessant. Hva var det som gjorde det mest interessant? Nei, det må vi finne ut basert på dataene vi har fått i Snapchat. På all slags mulig data. Du kan få skjønn hvilke skjønn som har brukt det mest. Det er mye nyttig data du kan få om brukerne på en enkel og presis måte. Og så kan du utvikle bedriftsfiltre da, som er kanskje mer rettet mot bedrift. Altså sånn som MAC Cosmetics, som la på øyeskygge ulike ting da, som er i produktsortimentet deres. Genialt, vil jeg si. Hvis du skal nå det målet på seg på Snapchat, koster så lite hvis du har noen som kan lage filter også. Det kort, men presis vei å nå til brukerne på en morsom måte. Og det trenger ikke å være tullefilter, det kan være en nyttig ting. Altså. Det kan være at du snur kamera, og så får du opp en vei, eller får opp informasjon hvis du ser noen kjente landemerker. Og sånne ting. Identifiserbare ting. Denne her ved siden vil jeg at jeg skal, den kommer jo tilsendt etterpå, nei, senere etter webinaret, men ar.snapchat.com, det det gratisprogrammet til Snapchat som lar deg lage filter, som lar deg teste ut og se hvordan det ser ut før du eventuelt publiserer det live til Snapchat. Jeg anbefaler å, hvis du litt interessert i det her da, last det ned, vær litt kreativ og se hva som mulig. Det mye Det da du forstår hva muligheten egentlig byr på. Morsomt, men det ikke alle det passer til, vil jeg si. Det skal være interessert på det. Kort. Det var veldig kort om Snapchat-filter. Oppsummeringen av Snapchat-filter er egentlig at alle kan lage det. Alle kan ta det i bruk. Og det kan være nesten hva som helst. Det ikke noe begrensninger. Eneste begrensning om du vil få klikke og data basert på om det nyttig. Da. Litt om Snapchat Ads nå. Jeg vil si at det det mest interessante, kanskje det mest relevante for dette webinaret, blandet med filter. Da. For man kan kombinere disse to, som gjør det til en unik kombo. Kort, sånn, veldig kort introduksjon. Snapchat var ikke en markedsføringskanal før. Da hadde de ikke noe reklame eller noe gjennom appen.
siste 5 årene så har det dukket opp ekstremt mye. Det er reklame når du er på story, som vi kaller det. Det er reklame, egentlig sånn, det er skjult reklame overalt. Og det har blitt mye mer av det. Og du får ikke skippa det, du får ikke gått forbi det heller, noen av de. Det var jo målet til Snapchat har vel vært at de sier jo på sin egen nettside da, at reach Gen Z and millennials with Snapchat ads. Altså, du når den yngre målgruppen, den yngre generasjonen, ved å bruke Snapchat ads. Bruker du Snapchat, så når du 90% av befolkningen, men dette er i alderen mellom 23 og 24 år. Så når du 75% av alderen 13-34. Og det som de spiller på er at det er i over 25 land. Det er ganske ubegrenset hvor du kan nå folk på samme og en effektiv måte. Og det er viktig å tenke at Snapchat er ikke så forskjellig fra land til land, sånn som mange apper. Mange apper tilpasser seg landet du er i, men Snapchat er ganske sånn universellt utformet med tanke på at det endrer seg ikke. Laster du ned Snapchat i India eller i USA, så er det ganske likt. Det avhenger av brukerne som bruker det. Passer det her målet deg, så vil jeg si at gønn på med Snapchat. Lag en ads-konto, som du har kanskje gjort i Facebook, eller Instagram, ja, Facebook, LinkedIn, de ulike der. Og lag en testkampanje. Velg ut målene dine. Bare kjør med lite budsjett, og kjør kanskje en måned for å se resultatene. Det er sånn man ser om det funker eller ikke. Snapchat er som Facebook. På Facebook så bruker man kanskje kvadratiske storyformat, ulike formater på bilder og video. Men disse tre er de liksom, hovedannonsetypene som man kan bruke i Snapchat i dag. Vi har noe som heter collection, story og single. Hvis vi går på collection da, for eksempel, spiller den av. Der ser vi en liten sånn produktvideo, hvordan produktet fungerer. Navnet, opplevelsene og en liten slogan. Men det som gjør denne annonsetypen forskjellig fra alle andre, er at du kan promotere produktbilder nedenfor her. Altså, brukeren kan trykke seg inn på de her ulike bildene og bli sendt til nettsiden din, hvor de kan handle det. Så da er egentlig prosessen sånn. Brukeren ser videoen, tenker, er det her interessant for meg? Kanskje de tenker ja. Da kan de enten trykke shop now, eller trykke på en av collection-bildene, som vi kaller det, nedenfor. Her går det veldig mye på video, collection-typen, animasjon. Det kommer rett i fjeset på brukeren. Så her må du treffe sterke farger, ha et klart budskap. Story-format er litt annerledes. Dette skjuler seg blant andre sine historier, vennene dine sine historier. Men her viser de close på produktet, med kanskje tekst. Det var det. Og så går den videre. Eller så trykker brukeren videre. Så det er mer sånn bevisstgjøring om produktene, og hva det er. Og så single. Du kan kjøre bare et grafisk bilde, et rent bilde. Da får du kan ha logoen opp i venstre, navnet og en slogan. Og så et bilde og en shop now-knapp. Brukeren swiper opp og sier sånn, og blir sendt til den siden du har satt, den landingssiden. Det er nok den mest brukte og den mest geniale hvis du ikke har videomateriell til annonsetypen din, eller du ikke har animasjon eller gode produktvideoer, så er nok single den mest anbefalt ut av de her tre. Men det er flere annonsetyper tilgjengelige i Snapchat Ads, men det her er de mest brukte. Da. Og collection er en jeg vil anbefale hvis du tenker etter dette webinaret og gå inn på Snapchat Ads og lage noe. Prøv collection. Sett opp en collection-kampanje. Bruk litt tid på det. Ikke vær for hastig om å få noe ut. Jo mer energi og engasjement du putter i annonsen, jo større sjanse er det for å få klikk. Sånn sett. Det er veldig, veldig viktig. Det baserer seg på innholdet ditt. Det er det som styrer det. Det er de tre. Bare et kort eksempel til. Collection, hvordan de kan se ut. Her er det bildet, og så er det iPhone her. Så åpner jeg en knapp. Ja, det er kanskje på mange ulike måter. Da. Det er tre ulike bildeeksempler.
men anbefaler video. Video ser vi, og vi vet at video treffer to og opp til dobbelt så bedre enn et bilde. Så lenge det relevant for brukeren, da. Sånn sett. Nå har jeg sikkert gått, nå gjentar jeg meg selv sikkert litt, men det tre hovedting, det tre hovedting som Snapchat vurderer deg på når du lager en annonse. Fordi alle annonser går gjennom en slags automatisert prosess. Bild short, 3-5 sekunder, kanskje ja, helst 4 eller 5 sekunder. Hvis du har mye å fortelle, så hold deg innenfor det. Innen disse 3-5 sekunder skal du også få fram budskapet. Tegn et tankekart, tegn et roadmap på PC-en eller på et ark. Tenk at hvordan bruker vi se annonsen? Hva vil du at brukeren skal gjøre når de ser annonsen? Og hvor skal det bli tatt? Altså, se budskap og link. Altså, de må bli sendt et sted. Helst til en landingsside eller en checkout, for eksempel en produktside. Og ha godt innhold. Ikke legge ut innhold som ikke er, hvis du ser piksler i videoen, eller er dårlig kvalitet på bildet, eller ikke beskjært, bildet er ikke beskjært for mobilenheter, altså stående format. Det meste av det her er jo i stående format. Du får ikke noe annet. Har du ikke godt innhold, så ryker jo hele skjeden. Samme med hvis du holder det kort, ryker alt. Tre viktige ting. Gjør du ikke det, får du ett av de her feil, så er det veldig vanskelig å tenke at kampanjen vil gjøre det bra, for det tre enkle ting å gå etter. Og hvis du skal gå inn og lage en kampanje, så må du ha den i 16, altså mobilformat, da, stående format. Så hvis du skal ut og ta bilder eller videoer og tenker å annonsere på Snapchat, tenk å ta litt stående innhold, altså stående bilder, stående videoer. Ikke film alt i 1920x1080, altså presentasjonsformat som vi har her på webinaret. Vær litt, tenk hvor du treffer brukeren. Det er en av de største feilene man kan se i Snapchat Ads, at innholdet er kanskje ikke optimalisert, eller laget eller filmet for å være på mobilen. Har du ikke dyrt kamera, bare bruk mobilen din. Bare justere innstillingene på iPhone eller Samsung eller den enheten du har, til å bruke beste kvaliteten og prioritere og lage et godt resultat. Da. Det trenger ikke å være et profesjonelt kamera. Målet med kampanjen, det er egentlig ganske viktig. Det er enten du skal selge, bevisstgjøre eller få folk til å ta kontakt med deg. Tenk om det er, hvis du er en nettbutikk, da skal du selge. Er du et brand, så skal du kanskje bevisstgjøre. Selger du noen tjenester hvor kunden ikke kan kjøpe noe på nett, så må kanskje de ta kontakt med deg. Da. Ha målet til hele kampanjen i bakhodet når du sitter i Google Ads, nei, i Snapchat Ads, og skal trykke inn på de ulike tingene. Når du skal trykke inn hvilken demografisk målgruppe du skal treffe, geografisk, skjønn, egentlig alle de små, viktige tingene og innstillingene som spiller en rolle i hele kampanjen. Da. Anbefaler dagens budsjett. Her er det litt sånn forskjellig fra hvis du har Google-kampanjer, hvis du har Facebook-kampanjer, hvis du har Snap- og Instagram-kampanjer. Men anbefalt fra min side og Snapchat sin side er egentlig alt mellom $20-50, altså alt av 200-500 kroner per dag. Kanskje starte med 300. Det er ganske høye budsjett per dag, men jo høyere budsjett du har, jo mer har Snapchat å spille på, jo mer har det å gå på. Da. Du kan kjøre kampanjer under det som er anbefalt, men da vil ikke Snapchat kunne gi deg det optimaliserte resultatet du kanskje ønsker. Da. Det er bedre å starte på 30 for eksempel, kjøre det noen uker, og så gå opp eller ned. Eller kjøre litt A- og B-testing, som vi kaller det. Kjøre to ulike kampanjer, se hvem som gjør det best. Men dataene sier at det er mye enklere å treffe folk på Snapchat-ads enn det for eksempel er på Facebook.
Men du må bare ha et godt produkt, og du må ha noe som interessant for brukeren å swipe og lese om og se på. Ellers så fyker bare pengene ut av vinduet, egentlig kort sagt. Litt sånn, Snapchat en morsom måte å gjøre annonsering. Det vil jeg si som holder på med Google Ads og Facebook Ads og de tingene der. De har gjort det interaktivt, de har gjort det egentlig superenkelt for enhver som ikke sitter med det her daglig og setter opp en kampanje og får opp den mest nyttige dataene på forsiden. Du har visuelle grafer, det fine farger og det nyttig informasjon på et enkelt dashboard. Det for eksempel her nede så ser vi dashboardet til Snapchat Ads, veldig enkelt og greit. Du kommer inn der og så kan du bare opprette en kampanje og trykke på Create Campaign og vise et bilde til. Det et litt forstørret bilde da, av dashboardet du kommer til. Da vil du kunne få mindre brukt, data, swipe, og en graf her på hvilke dager du gjorde best basert på budsjett. Så har du her en kampanje som handler om å drive trafikk til nettsiden. Den ikke aktiv enda. Men hvis det her, hvis det webinaret virker veldig interessant, så vil jeg anbefale å putte litt tid inn i Snapchat Ads for å forstå hva egentlig kampanjer, ads sets og ads. Altså, kampanjer, det et hierarki her. Altså, de alle spiller på hverandre når du setter opp en kampanje. Ads ligger jo under ads sets, og så kampanjer den mest dominerende da. Men du kan ha mange ads under en kampanje. Ulike budskap som kjøres til ulike målgrupper og sånne ting. Da. Og da får du ulike data, kort sagt. Kort innpå. Du har satt opp, du har gått inn Snapchat Ads. Det veldig interessant. Du har satt opp en kampanje, den kjører kanskje ikke helt enda. Hva du kan gjøre i mellomtiden før du begynner å kjøre? Det egentlig det viktigste er tracking. Hvis du sender det til en nettside eller nettbutikk, husk å ha Google Analytics, helst med konverteringssporing, altså du kan spore brukeren fra start til slutt, fra de kommer inn på nettsiden, eller trykker på kampanjen. Da vet du hvor mye, om det nyttig det du bruker annonsepengene dine på. For da forstår du hva brukeren har gjort fra start til slutt, hvor de falt ut, hvorfor fullførte de ikke kjøpet. Dette anbefaler jeg egentlig å ha uansett om du ikke uansett kjører annonser, bare ha Google Analytics eller et Analytics-program installert for å spore det her. Formatet det viktigste, det det brukeren ser. Film i stående format, eller ta bilder, hvis du skal bruke det Snapchat Ads. Kjør ulike ads under en kampanje, altså du kan kjøre ulike bare ulike målsetninger under en og samme kampanje og se hvilken man treffer best på klikk eller swipe-ups og visninger vil jo variere men i hvert fall swipe-ups og om de konverterer når de kommer inn på nettsiden og det som jeg sier Snapchat Ads er gøy annonseringen er gøy fordi du får mye data du vil motta data som nyttig, du vil motta data som kanskje litt annerledes enn det du har fått på Facebook og de andre kanalene, Google, for det mer direkte og forståelig data. De bruker liksom avatarene til Snapchat og liksom spiller på en liksom morsom måte at du forstår det, og så har du lyst til å lære mer om det, mer om dataen som ligger der. Det ikke sånn, det ikke bare tall og tekst, for å si det sånn. Det er nyttig data. Og du trenger ikke ha Google Analytics for å få den dataen heller. Men det alltid fint med ekstra data som du kan videreføre i en sånn rød tråd fra annonse til nettside, for eksempel. Kort, utenfor, liksom, la oss si du ikke har innhold til Snapchat Ads, som relevant, så det noe som heter UGC Marketing, altså det står for user-generated content, brukergenerert innhold, egentlig. Det handler egentlig bare om at mange brands og merkevarer i dag leier inn influensere til å
ta videoer av dem selv, og ta i bruk kontakt, nei, produktene deres på en enkel måte i hverdagen. For eksempel så kan du se en annonse fra en influencer der de har kjøpt noe på IKEA, og så skal de ta i bruk tingene de har kjøpt på IKEA på en god måte da, i huset. Da får du liksom markedsføring for at da har IKEA brukt kanskje det vi kaller user-generated content, UGC-marketing. Det er ofte filmer om det er en kjent person, eller en person som har vært i media, for eksempel. Da får du den effekten at folk kjenner igjen og har troverdighet til personen. Det er direkte budskap med det her med at du avdekker et behov, og så kan du kanskje selge et produkt. Da. Men UGC-marketing er definitivt et begrep jeg ville skrevet ned, søkt litt opp på, fordi det er blitt veldig populært de siste månedene, med tanke på at du bruker private, eller du bruker personer i livet deres til å reklamere for produktene på en måte folk kjenner seg igjen i. På en måte folk har faktisk har nytte av de produktene de prøver å selge til dem på en god måte. UGC marketing. Litt til sånne ekte eksempler fra, Google, fra Snapchat Ads. Det er veldig sånn... helt til venstre her har vi Dior, som lar deg teste på sko når du filmer føttene dine. Så kan du se de ulike sneakerne de tilbyr. Scroller deg gjennom hvilken modell du vil ha, spør du kanskje opp en knapp til å kjøpe de direkte på. Da, da ser jeg brukeren, oi, de så veldig bra ut. Kanskje jeg skal dra i butikken eller dra og kjøpe de da på nett. Sammen med Gucci. Altså, her er et av filterne. Da skal du rette kamera mot føttene dine for å se hvordan de ser ut, akkurat som Dior. Og Volkswagen, her er et eksempel på en UGC-marketing-strategi, kanskje. Jeg er nok ikke helt sikker på det, men det vil jeg tro. De har fått noen til å filme til en influencer, kanskje, som viser hvordan bilen er inne. Jeg har laget et filter hvor du kan se inn i det Volkswagen og få opp informasjon. Når du trykker på de ulike tingene, da. Det er en helt annen måte å markedsføre produkter på. Her kan du endre felger og farge og se den i virkeligheten. Denne her type markedsføring kommer nok til å bli mer av, og kommer nok til å bli mer populær enn helt tradisjonelle bilder og på Facebook og sånn, på scroll, i scrollfeeden. Og en norsk eksempel på Nille, som er det har vært veldig brukt Snapchat en god del på Halloween og sånn. For å se kostymene de selger. Her ser du produktet. Du kan teste det på deg. De har gjort det på en morsom måte som treffer kanskje litt yngre. Og du har et link til å kjøpe produktet direkte fra Nille sin nettbutikk. På en enkel, men grei måte. Greit, morsomt og lærerikt, da, på, hvis man kan si det sånn. Brukeren får noe ut av å bruke disse filterne, og de sender det til venner. Det var egentlig litt sånn kort inn på Snapchat Ads, Snapchat Filter, og hva Snapchat er generelt. Det er en, hva skal man si, det er en markedsføringskanal som jeg anbefaler enten før eller etter sommeren at man tar en titt på. Nå gikk jeg veldig raskt igjennom det. Det er mye å gå igjennom. Det er mye data. Men hvis du skulle være mer interessert i det, så ville jeg anbefalt å søke også på Google etter Snapchat Ads. Snapchat har online sånn e-kurs, hvor du går igjennom hvordan du bruker det fra A til Å. Da. Og så kan du ta en test på slutten. Helt gratis. Du må bare ha en Snapchat-konto. Men veldig interessant hvis det her var relevant for dere da, for deres bedrift eller for deres bruk, for eksempel. Og det var kort om det. Det er alltid spennende å få lært litt bort, selv om det kanskje er litt generelt, men nytte da. Sånn sett.